Hjertelig velkommen til Galoppens Oscar I år, digitalt på Facebook og YouTube, og ikke på et flott tonhotell. Men vi skal hedre de aller beste fra 2020 likevel, Ola Jakobsen og jeg. Du kan ikke av naturlige årsaker kommunisere med studio, men du kan gjerne kommentere I kommentarfeltet på Facebook, så skal vi se om vi kan finne tre av dere som får noen overraskelser fra Øvrevoll etter hvert. Og husk da, bruk sunt nettvett når du henger med underveis. Ola, vi skal ikke snakke mye om korona denne gang, men det var et annerledes år på Øvrevoll, så også under Norsk Derby, med begrenset antall publikum. Hvordan var det for deg å sitte og kommentere løpene? Det jo ikke det samme å sitte og kommentere for et nesten tomt publikum. Vi hadde jo ikke disse 6-7 tusen menneskene som vi har hatt tidligere, men av de som var på roll, de klarte å lage bra stemning, og vi må si at vi prøver, eller vi håper på selvfølgelig at året 2021 skal bli en derbydag hvor vi kan se tilbake på gode minner fra blant annet 2019. Vi gjør det. Det mange som sitter spent og venter hjemme I stua på hvem som skal vinne de gjeve prisene, men før vi går løs på det, skal vi snakke litt om årets champions. Så vi kan jo begynne da med Nils Petersen, som ble trenerchampion et vanvittig godt år, både I Norge og I hele Skandinavia. Ja, han vant jo både svensk derby og norsk derby. Han vant Mariseos, Stockholm Cup, Stockholm Stora Pris. Hesten hans drev vel inn drøye 12 millioner norske kroner I Skandinavia, så det har vært et godt år for Petersen. Ser vi på amatørtrenerne, Anette Kjernstrand, altså hun, Natalie Mortensen, den svenske duoen, slår jo veldig hardt fra seg på Øvrevoll. Ja, men det fantastisk at vi har sånne bidragsytere, kaller jeg det, fordi Anette Kjernstrand og Natalie, de har tatt turen til Øvrevoll med totalt 104 starthester, og det en prestasjon I seg selv, og det viktig for Øvrevoll at vi har, du får sånne hester fra Sverige som kan starte. Carlos Lopez, fullstendig rockestjerne blant jockeyene. Jan-Erik Neurath, uheldig og skadet seg under trening med Novel Lund og ble ute. Det gjorde veien lettere for Lopez, men han var helt suveren. Ja, han var helt suveren, og han var på Øvrevoll, så ren 38 vinnere, og det en meget bra prestasjon I seg selv. Og så hyggelig med Noran Hagelund Holm, som ble lærlingschampion. Kom jo fra en familie som elsker både trav og galoppsport, og Nora, hun har virkelig tatt steg oppover. Ja, hun startet litt, det var et vanskelig start for Nora I begynnelsen av sesongen. Reike som vi vinner det, men på slutten av sesongens siste halvåret, så ralte hun på seire, og til slutt så var vel den seieren, eller lærlingens seieren ganske klar. Amatørrytterne, Cicero Lemos. Ja, et positivt innslag fra Stahl Petersen. Han rir jo hester som Squirrelin og Bull of Wall Street daglig. En stor bidragsrytter for Stahl Petersen og en meget god amatørrytter. Og så Stahl Perlen, årets eier, til tross for at det var en mager derbydag for Neurath, så ble de årets eier. Det viser litt om bredden. Ja, de har investert I galoppsporten, norsk galoppsport I veldig mange år, og vi skal være veldig glade for at vi har Bente og Magne Junger med på laget. De har hatt en bra sesong for sine toringer, de hadde en annen hest I norsk derby, og jeg tror at de kommer til å hente mange storløpsgevinster eller troféer I 2021. Og så har vi da oppdretter Knut O. Arnesen med Evasive Mutayali satser hardt sammen med Black Moon Breeding, og de hadde god suksess. Ja, de hadde kjempesuksess, og det blir spennende å følge Knut O. Arnesen og Black Moon Breeding fremover, for de har fått tak I en hingst som heter Evasive, og han faktisk den mest brukte hingsten I Skandinavia I 2020, så det virker at det fortsatt gode muligheter for norsk oppdrett. Og fra nettopp disse så kommer årets mesteieren hest, Purple Ace. Ja, dette en fantastisk god norskfødt toåring som ikke tapte en gang på Øvrevoll, og jeg veldig spent på å se Purple Ace både mot norskfødte og mot importene I 2021. Bedre kan det ikke gjøres. Gratulerer til årets champions. Vi skal innom noe annet også, Øvrevoll Hesteforening, som en forening som virkelig gjør en strålende jobb for hestesporten på Øvrevoll. Ja, de en viktig bidragsyter, og de har sin pris, som årets tøffing, og årets tøffing I 2020. Det ble Sonriente, som eies av Inge Skrede og Knut Arnesen.
Og så har Hesteforeningen en dame som er god til å tippe. Ja, Sissel Tangen, hun klarte å lande titlen som årets tipper for sesongen i fjor. Og Sissel er en dame som følger med på norsk galoppsport, og kan være viktig å følge også for de som er glad i disse tips i sesongen som kommer. Og så kan vi også nevne at Norsk Forening for Fuglesavl har sin Sleipner-pris, som går til forbeholdt norsk opprettede. Den gikk til Hampus G, som eies av Stall Oreo. Og så har Norsk Amatørklubbs reisestipend blitt delt ut til Ida Tandberg. NOARK, også en forening som fortjener full honnør. Ja. Da skal dere få de første kategoriene, og vi skal starte med årets handicapper. Bucky Babe var veldig god på høsten i 2019 og brukte samme resept i 2020. Startene frem til oktober var ikke fantastiske, men så snudde det. Tok fire strake på de fire siste løpsdagene, alle med nytt formtall. Seieren på finaledagen var kruttsterk med markert toppvekt. Bucky Boy tok to fine seire tidlig i sesongen. Senere ble det to seire til, og formtallet økte fra 69 til 77. Aller mest imponerte han da han på lørdagen før derbydagen slo en så god miler som Crossroad Blues. Eternal Flame er en riktig ekspert på 1100 meter på sandbanen. Startet året med formtall 62 og ga seg ikke før hun hadde steget til 75. På derbylørdagen vant hun med 13 lengder, og litt senere på høsten slo hun en så god hest som Houston Heat. London Rock er eneste importen i denne klassen i år. Han innledet 2020 med to flotte sprintseire på sandbanen. Lynrask fra start og holdt stilen til mål. Totalt i sesongen ble det fire fine seire, tre på 1100 meter dirt og en gang på 900 meter gress. Formtallet steg fra 75 til 84. Årets handicapper 2020 er Eternal Flame. For andre år på rad er det amatørtreneren Annie DiMora som stikker av med seieren i denne kategorien. Buffalo Soldier i fjor, og i kveld er det norskopprettede Eternal Flame som utropes som vinner. De to sørget for en uforglemmelig derbyhelg for Annie DiMora med populære seire på hver sin dag. Vi gratulerer familien DiMora, Annie DiMora og oppretter Fredensborg Stutteri. Dette er nok en pris som henger høyt. Jeg gratulerer til Annie DiMora og gjengen rundt henne. Annie, alltid så glad når du vinner. Ja, alltid positiv, og er en veldig positiv bidragsytter til amatørtrenerklubben. Annie, som nå har flyttet til Elverum og trives godt der. Hun vant jo denne prisen her i fjor også, så nei, det er morsomt at amatørtrenerne får det til så godt. Og i Eternal Flame økte handicapet sitt med hele 13 kilo, så det er en prestasjon i seg selv. Sterkt av henne å ta den prisen to år på rad. Ja, meget sterkt med Annie. Annie er en meget dyktig amatørtrener. Gratulerer med kveldens første pris. Vi går videre med årets norsk opprettede. Bucky Babe var veldig god på høsten i 2019 og brukte samme resept i 2020. Startene frem til oktober var ikke fantastiske, men så snudde det. Tok fire strake på de fire siste løpsdagene, alle med nytt formtall. Seieren på finaledagen var kruttsterk med markert toppvekt. Darden gikk flere fine løp i sesongen 2020. Den eneste seieren kom på Bro Park, da han vant listedløpet Bro Park vårsprint foran Brian Ryan. Ble treer i Norsk Jockeyklubbs sprintløp. Var også god som toer bak Backcountry på Øvre Vold. Det var spenning før sesongstart om Hampus G kunne følge opp andenplassen i Derby 2019. Svaret er helt klart ja. Endte opp med fire seire og fire andreplasser, og formtallet er nå 87. Seiret i St. Ledger som første fireåring på Øvre Vold, og tok også med seg Fernley-løpet. Purple Ace startet fem ganger og vant alle fem. Er sammen med Loro Fino tilbake i 1992 eneste som er blitt mestseirende hest på banen som toåring. Det er fryktelig vrient å si hvor god Purple Ace er, men han slo også danske og svenske hester. Han kan komme til å hevde seg blant importene også, tror vi.
Årets norskoppdrettede hest 2020 Hampus G. Hampus G fikk prisen Årets Bragd i fjor for andreplassen i norsk derby. I 2020 imponerte han med 12 starter, 4 første, 4 andre og 2 tredjeplasser. Vant norsk St. Ledger over krevende 2830 meter og slo de beste norskoppdrettede i Fearnley-løpet. Vi gratulerer Stall Ario som eier, Katrine Eriksen som trener og Gullbrand Gjestvang som oppdretter. Ja, vi gratulerer vi også. Katrine Eriksen med 3 av 4 nominerte for årets norskoppdrettede og Stall Ario og Hampus G vinner der. Hesten er veldig lett å bli glad i. Han har liksom fulgt opp hele veien. Ja, dette er en eventyrhest som ble nummer 2 i norsk derby i fjor bak Privilegado. Nå var jo en norsk St. Ledger både fått åpnet for 3- og 4-åringer, og jeg synes Hampus G var fryktelig god i det løpet der, og en fortjent seier. Jeg synes det var en hest som Purplace og Darden og Bekebe, alle hestene har prestert. Morsomt også at Stall Areo, som en hest her hos Katrine Eriksen, vinner denne prisen her. De har vært i galoppsporten i en årrekke. Jeg husker spesielt i 1983, hvor de vant med What Nonsense norsk derby for en holdring med et minst mulig margin på et målfoto, ridd av Walter Buick. Walter Buick, tidenes mestvinnende. Ja, helt riktig. Herlig. Gratulerer. Vi går videre til årets hoppe. Ascot Brass gikk 2 fine løp i Dubai før han ble toer bak Silent Night i skandinavisk mesterskap og i 1000 Guinness både i Sverige og Norge. Hun vant det mest pengestinne løpet da hun seiret lett i Breeders' Trophy Classic på Bro. Der var premien nesten 1 million norske kroner. Annen bak Tille in action i Breeders' Prize Classic på Øvrevoll. Isha Mai Flower gikk et svagt løp på Øvrevolls åpningsdag, og det var derfor overraskende da hun slo Hampus G i løpet etter. Den største seieren kom i Erik O. Stens minneløp på derbydagen. Hun var også god toer bak engelske Hataya på Stockholm Cup-dagen. Novell Lund startet kun 4 ganger i 2020. Det endte med 2 andre og 2 tredjeplasser. Var riktignok først i mål i Margareta Wettermarks minneløp på den svenske derbydagen, men ble flyttet ned til andreplass etter genering. Seaside Song var opp og ned i sesongen, tok 2 flotte seire på Øvrevoll, vant familien Nagel Eriksens hoppeløp på 17. mai som året før, samt Landvads Stud Stakes i en veldig tett strid. Årets hoppe 2020 Seaside Song. Svenskeide Seaside Song gjorde sine beste løp på Øvrevoll i 2020. For andre år på rad vant hun hoppeløpet på nasjonaldagen. Vant også listet løpet Landveids Stud Stakes i august. Med seieren sikret Seaside Song en fri bedekning hos Landveids i 2021. Vi gratulerer Stall Irish Coffee og trener Katrine Eriksen. Ja, gratulerer til gjengen rundt Seaside Song, og det var Katrine Eriksen da, som trener igjen, og så var det Stall Irish Coffee som vinner med Seaside Song, en veldig flott hoppe. Ja, dette er en hoppe som har prestert siden hun faktisk var 3 år, og jeg husker når hun vant et storløp i Sverige som 3-åring og slo de beste hoppene vi hadde i Skandinavia. Har vært litt opp og ned prestasjon i Seaside Song, men prestasjonen på 17. mai og seieren i Landmed Stud Stakes, den er såpass bra, så det var en jevn nominasjon, men det ble Seaside Song som stakk av med seieren. Norge har alltid hatt, ja, vi har gode hester i alle kategorier, men gode hopper. Appelina, Escapada, og vi kan gå langt tilbake og nevne mange. Ja, vi har hatt mye av de beste hoppene i Skandinavia gjennom veldig mange, mange år, og vi husker å gå tilbake til Nestor Arnfinn Lund, han var jo en mester på disse hoppene, og det er vel en del som har kanskje lært noe av han når det gjelder trening av hopper. Når denne svensk eid nå i vinterpausen, da, selv om Sverige er i gang med løp igjen, så er det Dubai mye handler om. Sverige der med Silent Night og andre rester, Danmark så vidt med. Vi har ingen der i år, litt tilfeldig når ikke Petersen reiser. Ja, jeg tror det er litt tilfeldig med den tiden vi er i nå, og nå er det blitt veldig strengt i Dubai også. En del strengere koronarestriksjoner, men jeg tror jeg er sikker på at vi kommer til å se norske hester i Dubai senere. Jeg skulle gjerne likt å sett
skal ikke nevne navn, men det er en del dørtester som har prestert i Skandinavia i løpet av sesongen, som jeg tror også kommer, kan hevde seg i store dørtløp i Dubai i årene som kommer. Noen av våre aktive i Dubai og samler krefter og jobber litt gjennom vinteren tross alt. Sandro De Paiva har vunnet løpt, og ikke på de aller største dagene, men det stor respekt av det han gjør. Og William Buick, han kjemper på den aller største scenen. Ja, han jo fortsatt der, og det der det skjer om vinteren. Nå skal også nevnes at pengepremiene i Dubai har gått kraftig ned fra fjoråret, så med det altså premier som kommer til å gå opp igjen etter hvert, og kvaliteten på hesten er ikke så bra som det også har vært tidligere, men det morsomt å se at både norske jockeys, norske stallarbeidere reiser til Dubai og nyter varmen der nede. Vi skal kose oss med å se løp fra Dubai, i hvert fall på TV og på Riksotto direkte i ukene fremover. Og det er norske hester som er invitert til de store løpene for å være med, så kvaliteten på hestene våre i Skandinavia og våre profiler her hjemme, den er mega sterk. Ja, det er ikke noe tvil at vi har hester som jeg tror kan hevde seg i kanskje ikke de største oppgavene her, men som kan tjene gode penger. Og her i Skandinavia så er danskene og svenskene misunnelige, for vi vinner mye store løp. Ja, er det gjerne vi vinner. En siste gang en svensk hest vant Norsk Derby var i 1990, så det begynner å bli en del år siden. Og det spirer og gror for neste kategori, årets toåringer. Det var noen vanvittig flotte toåringer i 2020. Global Gatherings debut på Øvrevoll var bare sånn passe. Dro så til Bro, hvor det ble seier i et ganske bra løp. Gikk så strålende i vinterfavoriternas pris og vant etter en veldig tett finish. Med det løpet var han inne i diskusjonen om å hevde seg i klassiske løp som treåring. King of Pharaoh vant svært lett i debuten i september, kom til start i kriteriet som klar favoritt og innfridde til fulle. Var også klar favoritt i vinterfavoriternas pris, men der hadde han ikke dagen. Vil nok uansett være blant de første som nevnes som favoritter i hovedløpene i 2021. No Shortcuts, to første løp på Øvrevoll, var ikke all verden. Dro så til Jegersro, hvor det først ble seier i brukbart selskap. Men da han slo Wolf of Vancouver i årets siste start, ble han en snakkis. Favoritten over vinteren til å vinne svenskt derby. Purple Ace startet fem ganger og vant alle fem. Er sammen med Loro Fino tilbake i 1992 eneste som er blitt mestseirende hest på banen som toåring. Det er fryktelig vrient å si hvor god Purple Ace er, men han slo også danske og svenske hester. Han kan komme til å hevde seg blant importene også, tror vi. Thunder Ray gikk gjennom sesongen som ubeseiret, hos staven inn Guadami i debuten. De to siste seirene kom på Bro med triumf i Amasita og Svealøpning. I Svealøpning løp var det fire hester på linje, men Thunder Ray hadde marginene på sin side. Årets toåring 2020 er No Shortcuts. Stallperlen viste frem en rekke gode toåringer i 2020 og kan se frem mot en uhyre spennende sesong. No Shortcuts imponerte på Jägersros sandbane og seilte opp som favoritt til svensk derby 18. juli etter seieren i Skånelandsløpning. Vi gratulerer Bente og Magne Joranger i Stallperlen og trener Vido Neurot. En vanvittig sesongavslutning for No Shortcuts, Ola, som dermed tok steget opp og ble årets toåring. Ja, dette var også en vanskelig kategori, for det var vanvittig mange bra toårsprestasjoner både på Øvrevoll og i utlandet i løpet av sesongen. Når Shortcuts er en hest som leverte den beste prestasjonen, og den prestasjonen var når han slo Wolf of Vancouver i Malmö i sin siste start for sesongen. Men det er utrolig mange gode toåringer, norsklente toåringer, og jeg er veldig spent på treårssesongen som kommer nå, fordi jeg tror vi kommer til å vinne mange storløp, både i inn- og utland. Helt enig i det. Og så var det da Neurot Petersen, som vi må si hadde de beste korta på hånda blant toåringene, og Perlen da, som vant prisen hvor vi skal hylle vinneren, de har også handlet inn mange nyhester for, som blir to år i år. Ja, jeg sier det som sagt, Stad Perlen er jo en hester som har vært trofast mot Øvrevoll i alle år, og de har vel kanskje aldri hatt et så bra treårslag som de har nå, og jeg er veldig spent på å se disse hestene også komme starte mot
Ja, vi skal se, det er mye gode treåringer fra Ørevoll, og jeg tror svenskene skal begynne å være litt forsiktige med hva som går til å skje utover sesongen, i hvert fall på Jegersro og på Sandavær. Men årets treåringer, de var morske de, og vi skal titte på kategorien her. Ascot Brass gikk to fine løp i Dubai før han ble toer bak Silent Night i skandinavisk mesterskap og i 1000 Guinness både i Sverige og Norge. Hun vant det mest pengestinne løpet da hun seiret lett i Breeders' Trophy Classic på Bro. Der var premien nesten 1 million norske kroner. Annen bak Tille in action i Breeders' Prize Classic på Øvrevoll. Bull of Wall Street vant i årsdebuten på Øvrevoll på enkleste vis. Deretter utklasset han motstanderne i voterløpning. Ble favoritt i derby på Jegersro, hvor han vant foran gode Joker. Resten av feltet var slått med flerfoldige lengder. Jet Action innledet sesongen med to ganske svake løp på Jegersro. Karrierens første seier kom i juli på Øvrevoll i et brukbart treårsløp. Både i Derby Trial og i norsk derby løp han godt til annen bak Whispering Ocean. Spennende å følge i 2021. Whispering Ocean ventet med debuten til 17. mai. Etter en enkel seier i et maidenløp ble han fjerde i 2000 Guinness. Lenger distanse var bra, og det ble sikre seire i Derby Trial og norsk derby. Begge ganger foran Jet Action. Skuffet i St. Ledger i Göteborg, da var nok ikke formen på topp lenger. Årets treåring 2020 er Bull of Wall Street. Etter et opphold i Dubai sist vinter ble Bull of Wall Street med til Norge. Danskeide Bull of Wall Street startet kun en gang på Øvrevoll før det ble to imponerende seire i Malmö. Vi gratulerer eiere i JC Organization og trener Nils Petersen. Danske The JC Organization, som satser hardt på galoppsporten, og også hos Nils Petersen, blir belønnet med årets treåring og Bull of Wall Street. Det var jo da først og fremst løp i svensk derby som var veldig mektig. Ja, det var jo selvfølgelig i svensk derby hvor han vant og liksom lagde underlaget for denne prisen, men hesten startet, eller var jo i Dubai på vinteren, var da i trening hos Francisco Castro. Så kommer til Ørevoll hos Nils Petersen, en veldig hissig type som går ut til et løp på dørtrekken på Ørevoll. Det var jo mange som var spente på hvordan hesten skulle levere der. Leverte veldig bra. Så går han til Jegersro og leverer en maktdemonstrasjon hvor han slår gode hester, og da var plutselig Bull of Wall Street inne i den svenske derby-diskusjonen, og likevel fra et dårlig startspor på en 2400 meter på Jegersro, så er Bull of Wall Street så god, og jeg synes hesten vinner veldig enkelt til slutt. Og vi fikk ikke se mer av Bull of Wall Street i fjor, men vi kommer nok til å se han mer dette året. Hvor da? Jeg tror det er en hest som kanskje ikke har gått sine beste prestasjoner på dørtrekk. Jeg er ikke sikker på om han startet på gress i det hele tatt i Dubai, men dette er en veldig hissig type som skal ha alt lagt opp for seg, og jeg tror vi kommer til å se han i prams, og det kan bli kanskje årets store match. Mer, kanskje fjordårsvinner Duca di Como og Bull of Wall Street. Så, Bull of Wall Street, et meget positivt innslag i norsk galoppsport. Må veldig kort innom norsk derby, da, tross alt. Whispering Ocean, fortjent vinner foran en god Jet Action. To hester som vel skal opp i eliten her hjemme. Ja, vi trenger flere hester i eliten nå, for nå begynner det liksom å vaskes litt ut. Men Jet Action er en hest som, og Whispering Ocean, to hester som var de to store favorittene til seieren i norsk derby, og det var de to som skulle hamle opp. Whispering Ocean var først. Nå skal vi over til noe litt på siden. Vi skal nemlig til juryens pris. Juryens pris går til Knut O. Arnesen. Den første setningen i vedtektene til Norsk Jockeyklubb lyder: «Klubbens formål er å fremme norsk avl av engelsk fullblodshest». En som har tatt denne linjen på fullt alvor er Knut O. Arnesen på sin stall Enebakk. I drøyt 50 år har han vært opptatt av den flotte sporten vår.
I årevis har han transportert hester til andre baner, til og fra auksjoner og samtidig jobbet som trener. Etter at det ble relativt smått med seire i 2018 og 2019 ble 20 et svært godt år. Med 6 hester på treningslisten ble det 7 seire, 9 annen og 9 tredje på 52 starter. Sondre Jente vant 3 løp, Oe Pirlo tok 2 sterke seire, mens nykommerne Red Valley og Machine Gun også bidro. Topp 10 på trenerlisten, det er sterke saker. Sondre Jente ble også årets tøffing 2020. Det er likevel med oppdrettet vi synes det er grunn til å gi Knut mest oppmerksomhet. Sammen med vennen Ingolf Karinen satte de i gang et prosjekt for noen år siden. Nå er det Mutajali og Evasive som er avlshingstene på gården. Sistnevnte hadde en stor løpskarriere, blant annet var han blant favoritten i engelsk 2000 Guinness på Newmarket. I 2020 ble Knut O. og hans Black Moon Breeding mestvinnende oppdretter på Øvrevoll. Toårige Purple Heat var største bidragsyter med 5 seire på 5 starter som toåring. Førsteplassen er det all mulig grunn til å tro vil gå til Enebakk også de nærmeste årene. Unghestene har hatt nokså tynne årganger de 2 siste årene, men nå er det på full fart oppover. Det har Knut O. Arnesen mye av æren for. På sommeren i 2020 fikk Knut konstatert kreft. Vi håper at rekonvalensen går bra og at det blir mange fine år fremover med både trening og oppdrett. Juryens pris går til Knut O. Arnesen. Ja, velfortjent og til en fighter som har hatt et man får litt frysninger nå, et år som har gått i berg- og dalbane. Vi kan begynne med det sportslige først, så har han jo hatt et fantastisk år. Ja, jeg synes han har gjort det veldig bra, og det var liksom når han dessverre fikk påvist kreften, så var det jo et savn å ikke se Knut på Øvrevoll, og han, jeg har kjent Knut i, siden jeg begynte å gå på Øvrevoll i 82-80, og Knut Olaf, han er en hestekar utenom det vanlige, og det var en velfortjent pris til Knut. Og en fighter, og en fyr som, jeg må låte si, han er jo ikke redd for å si hva han mener. Nei. Men samtidig gjør han det med glimt i øyet, og vil alltid det beste. Han vil bare alltid det beste, og så er han på, jeg tror han er på god fot med alle sammen, og selvfølgelig man kan diskutere om det ene og andre, men Knut er alltid åpen og sier sånn ting som skal være rett frem, og jeg synes det er hyggelig at Knut skal få den prisen her, og jeg er sikker på vi kommer til å se han på Øvrevoll nå fremover. Vi hilser hjem til både han og Inger, en meget fortjent pris til Knut. Thon Hotels, det som er hovedpartner på Øvrevoll. Jeg savner å bo på Thon Hotel igjen og spise god frokost og deilig mat. Og vi takker også alle våre andre partnere på Øvrevoll som støtter opp rundt den fantastiske sporten vår. Dere er uvurderlige for arbeidet vi gjør på landets eneste galoppbane. Vi skal gå litt videre, Ola. Vi har noen veldig spennende kategorier igjen. Ja, nå begynner vi å komme litt opp i den eldre gruppen. Vi skal ha sprinter, vi skal ha mailere, vi skal ha steire, og så skal vi til slutt også ha årets hest. Da starter vi da med årets sprinter. Darden gikk flere fine løp i sesongen 2020. Den eneste seieren kom på Bro Park, da han vant listedløpet Bro Park vårsprint foran Brian Ryan. Ble treer i Norsk Jockeyklubbs sprintløp, var også god som toer bak Backcountry på Øvrevoll. Brian Ryan var toer bak Darden i Bro Park vårsprint, tredje i sprintløpet på Stockholm Cup-dagen. Tok endelig en seier da han vant Norsk Jockeyklubbs sprintløp. Det var første seieren i Skandinavia, en etterlengtet sådan. Duke Adicomo hadde en ny, flott sesong. Han foretrekker mellomdistanser og dirt track, men viste i Polarcup på derbydagen at han også kan sprinte på gresset. Han vant storløpet for andre gang og på enkleste vis.
Matchmaker imponerte med sterk seier i et stort felt på Oslo Cup-dagen. Flere seire ble det ikke, men innsatsene var bra. Det sterkeste løpet var nok andreplassen i Polar Cup bak Duca Di Como, men også løpet da han tapte med hodet for Valens var kruttsterkt. Årets sprinter 2020 er Duca Di Como. Aller best er Duca Di Como med sand under føttene og distanser litt over det vi regner som sprint. Duca Di Como vant årets største sprintløp på Øvrevoll Polar Cup på derbydagen for andre år på rad. Hans prestasjoner har blitt lagt merke til i det store utland, og man kan bare håpe han får sjansen til å virkelig vise seg frem i 2021. Vi gratulerer Stall Como og trener Katrine Eriksen. Ja, for en hest. Duca Di Como, Ola, når man ser spesielt på dørt, fortell. Dette er Skanøvas beste galopphest på dørt track. Det er kanskje den meste hesten vi i Skandinavia vi har sett gå på dirt track, og prestasjonen hesten gikk også på sprintløp på derbydagen i Polar Cup er også veldig bra. Så jeg gleder meg veldig til å se Duca Di Como også i året som kommer, og det er ikke noe tvil om at dette er en fantastisk og en fryktelig god hest. Jeg skal passe meg for å være spåmann, så, for vi vet jo ikke hva som skjer i 2021 heller med korona, men det hadde jammen vært gøy å se Duca Di Como ute litt på kontinentet. Ja, det er jo en herremann som har et temperament, og det er ikke noe tvil om det, og han var jo vanskelig å ha med å gjøre både som treåring også, og han har jo vist både på TV-skjermen også at han er vanskelig å ha med å gjøre før løp, men det er to temperamentet skal han få lov til å ha, og for det er altså det som gjør han til at han er en veldig god galopphest. Det er sånne profiler vi trenger for å få galoppsporten ut i media. Ja, men det vi skal ha dem ut i media, så skal vi ha sånn hest som han er. Jeg vil gjerne sette at han reiser til en all-weather-bane i England og prøver seg mot noen gruppeløp der borte, for jeg tror at han også kommer til å levere der. Vi går til neste kategori, årets miler. Duca Di Como hadde en ny fabelaktig sesong. Han er uten tvil Skandinavias beste hest på sand, med storløpseire i fleng på Bro og Jegersro. Toer og treer i gressløp på Bro og vant også Polarcup på enkleste vis. Etter en mislykket Bro-debut for Kikon ble det full pott. Først sikre seire i Stockholm Stora og Swedish Open Mile. På Øvrevoll fulgte han opp med seier i Marit Sveås minneløp og Arnfinn Lunds minneløp. Fire seire mot de aller beste er sterk kost. Swedish Dream vant direkte i årsdebuten, som ble årets eneste seier. Høydepunktet var nok en flott annenplass i Marit Sveås minneløp bak Kikon. En fin høst ga tredje i Arnfinn Lunds minneløp og annen bak meget gode Valence. Årets miler 2020 er Kikon. Inger Marie Due Nilsen og Torkil Møller Nilsen kjøpte Kikon fra John Gostens stall høsten 2019. Han radet opp med fire strake seire i storløpene Stockholm Stora Pris, Swedish Open Mile, Marit Sveås minneløp og Arnfinn Lund minneløp. Vi gratulerer Elskjær Stutteri og trener Nils Petersen. Ja, fra den ene til den andre. Kikon kom fra Gosten med skyhøye forventninger i ryggen. Det startet med et mageplask i Sverige, og etterpå så har han ikke gjort én feil. Nei, det var ikke noen billig hest som ble kjøpt fra sand til John Gosten, og det var grunnen til at han kanskje at han fikk kjøpt den, var at han viste jo til at han hadde et fryktelig temperament. Vi snakker om Duca Di Como et temperament, men den her også en fryktelig temperament på. Brukte mye krefter før løpet, mageplaskløpet på Bro, men så kom han ut i Stockholm Stora Pris, og da så vi en helt annen hest. Så leverte han i Swedish Open Mile, og så leverte han fryktelig i Marit Sveås minneløp, og til slutt i Arnfinn Lunds minneløp på derbydagen. Men Kikon er et meget positivt tilskudd til den skandinaviske eliten på spesielt mile. Nå har vi ikke mulighet til å intervjue treneren og spørre om veien videre, men det er jo ganske sannsynlig at
at Petersen velger noenlunde samme løypa, eller for Kikkon i 2021 som 2020? Ja, det tror jeg han kommer til å gjøre. Kanskje han gir et pepløp på gressbanen på Øvervoll, begynner der, hvis gressbanen er god, ikke for hard. Og så er det vel Stockholm Stora Pris, som er kanskje hans store eller store mål, sammen med Marit Sveås innløp i år også. Men dette er en hest som har vært morsomt å se i større oppgaver ned på kontingentet som i Tyskland og Frankrike. Men vi får se i disse koronatider. Gratulerer til kretsen rundt Kikkon. Vi skal til årets steir. Det var spenning før sesongstart. Hampus G kunne følge opp andenplassen i Derby 2019. Svaret helt klart ja. Endte opp med 4 seire og 4 andreplasser, og formtallet nå 87. Seiret i St. Ledger som første fireåring på Øvrevoll, og tok også med seg Fernley-løpet. Master Bloom gikk et sterkt løp på Klampenborg som toer bak Suspicious Mind. Kom tilbake på Øvrevoll etter en liten skade og vant direkte. Knapt slått av Espen Hill på Bro før det ble en fin fjerdeplass i Stockholm Cup. Privilegado gikk 3 løp i Dubai med en flott tredjeplass. Etter 2 svake løp på Klampenborg var han tilbake med seier i Oslo Cup. Gikk et meget bra løp til 4. i Marit Sveås minneløp før det ble en skuffende innsats i Stockholm Cup. På grunn av store hovedproblemer ble det kun 2 starter for Square de Lyn i 2020. Først imponerte han med 3. i Marit Sveås minneløp etter nesten 1 års fravær. I Stockholm Cup imponerte han som i året før og lekte med konkurrentene. Årets steir 2020 Square de Lyn. Det var rettet skyhøye forventninger for Square de Lyn foran sesongen 2020. Dessverre fikk man ikke før på derbydagen, der han fikk en hederlig tredjeplass i Marit Sveås minneløp. En måned senere knuste han all konkurranse i gruppe 3-løpet Stockholm Cup International. Vi gratulerer eierne i stall Power Girls og trener Nils Petersen. Ja da, fantastisk. Square de Lyn får en pris i år også. Gratulerer til Power Girls Nils Petersen og gjengen da rundt Square de Lyn, som han måtte bruke lang tid på å få hesten i gang denne gang, Nils Petersen, enda lenger enn vanlig. Ja, Square de Lyn var med til Dubai og hadde en treningsperiode der nede. Det var vel håpet at de skulle få starte der nede, men det ble ikke noe av. Om det var varmen eller om han ikke trivdes der, eller om han hadde hatt en lang sesong, det vet ikke jeg. Og så var det dette hovedproblemet som dukket opp tidlig på våren, og vi hadde jo alle håpet om å kunne se Square de Lyn gjøre sin årsdebut på 17. mai. Det ble ikke noe av, og så måtte vi vente helt til den norske derbydagen i Marit Sveås minneløp. Og jeg synes nok at den prestasjonen også veldig bra i Marit Sveås. Selv om han slått til 4., så gikk han til Stockholm Cup og var storfavoritt, fordi at med løp i kroppen så skulle årets hest i 2019 skulle være så godt forberedt, og at skulle vi vinne Stockholm Cup International for andre år på rad. Og det vant den lett. Ja, han imponerte meg. Han imponerer meg stadig vekk, Square de Lyn, og det en fryktelig bra hest, men han jo litt kjør. Det ikke noe tvil om det, men vi får se da om de tar sjansen på å starte han på kontingentet i år, eller om de vil holde han i Skandinavia. Det var jo snakk om et løp i etterkant av Stockholm Cup, men da begynte jo hele samfunnet å snerpe seg bare mer og mer ute i verden med korona. Ja, de hadde vel noen tanker, og de har jo snakket om kanskje reise til USA, kanskje reise til Saudi-Arabia. De hadde flere muligheter, men de er nå veldig glad i det, hesten sin, og det er jo litt vanskelig å reise. Det andre premisset å reise med en hest i disse tider enn det var tidligere. Tiden går fort når man har det hyggelig. Håper dere har det hyggelig, dere som sitter og følger sendingen også, og nyter de sterke vinnerne. Jeg har lyst til å takke alle hele galoppmiljøet vårt, de fantastiske utøverne, alle funksjonærer, alle som bidrar på en eller annen måte for galoppsporten. Ja, ikke flere nevnt, ikke noen glemt, for det er et fantastisk miljø vi har i galoppen i Norge, ikke bare på Øvrevoll, men rundt hele området med alle amatørene, alle rundt, Ola, og jeg synes
deg inkludert. Man har vært tålmodig gjennom et vanskelig år. Ja, det er det. Jeg veldig spent på hva sesongen det bringer nå i disse tider. Jeg vil jo gjerne ha en løpsdag på Øverol, hvor det er mennesker hvor folk kan kose seg på tråkka i større grad enn de gjorde i fjor. Og men sagt, vi får ikke gjort noe med denne pandemien, så vi får krysse fingrene og håpe at vi får se mange bra prestasjoner, og det er jeg sikker på at kommer til å dukke opp Ørvoll i sesongen. Det får vi garantert, og jeg må jo si vi har hatt et veldig godt samarbeid, spesielt med kommuneoverlegen i Bærum, som har spilt på lag, og vi har kunnet ha en del restaurantgjester. Hege og Atle oppe på Café Hygge har startet en kafé som alle må besøke mer når de åpner opp igjen, sånn at vi har en god kafé på Ørvoll, for det har blitt god mat. Ja, det har blitt veldig god mat på Café Hygge, og så når du sitter på Café Hygge og ser på hestene gå inn til paddocken, og da har du kanskje den fineste utsikten i hele Bærum. Og så hvis du vil ned og ta deg en liten glass med bobler, så kan du også gjøre det i champagne på teltet nede ved paddocken. Og så hadde jo vi, i likhet med resten av bedriftene i Bærum og Norge, mange planer som vi skulle gjøre i 2020, som jeg håper vi kan sette i gang i 2021, i hvert fall at Espen og andre klør etter å komme i gang med arrangementer, at vi kan få tilbake mer aktivitet, også med litt annet enn galopp på Øvrevoll. Så vi går inn i et spennende år, eller vi er inn i et spennende år, og la oss håpe, Ola, at det åpner seg litt. Det er vanskelig å si hva som venter rundt neste hjørne. Nei, vi må bare ta krysse fingrene for det det er verdt også å så skal vi få en sesong som ikke skal være som om fjoråret. Men stå på alle sammen, vi gir oss ikke. Nå skal vi i gang med det som alle venter på, årets hest. Årets hest er Kick-On. Inger Marie Due Nilsen og Torkil Møller Nilsen kjøpte Kick-On foran 2020-sesongen. Kick-On radet opp med 4 strake seire i storløpene Stockholm Stora Pris, Swedish Open Mile, Marit Sveås minneløp og Arnfinn Lund minneløp. Vi gratulerer Elkjær Stutteri med årets hest i Norge 2020. Kick-On, årets hest, gratulerer til hele gjengen rundt fantastisk Kick-On. Er det noe mer å si, Ola, om denne hesten? Nei, vi har jo snakket om det etter kåringen av årets miler, og Kick-On er en hest som er en meget positiv tilskudd til eliten, og han kostet, han var dyr, vet ikke helt hva den prisen var, men det er ikke noe tvil om at å ha en hest som kan levere så tidlig grader som han gjorde i fjor, det gleder skandinavisk galoppsport. 15. april starter vi opp igjen. Gratulerer til alle vinnerne i kveld. Fantastiske alle sammen, og det er en ære bare for dere som er nominert. Er det noe spesielt du gleder deg aller mest til i årets sesong, Ola? Skal man være litt forsiktig optimist, så gleder jeg meg til at det kommer folk på tråkka. Og så håper jeg at vi har en dag hvor vi kan kunne åpne portene for 6-7 tusen mennesker og gjenta disse fine dagene vi har hatt de siste årene, for det har vi virkelig hatt, med unntak av at det var lite folk på dagen i 2020. Takk til deg, og nå som vi først er digitalt, vil jeg slå et slag for at vi blir enda mer digitale i 2021. Vi på Ørvoll skal i hvert fall forsøke å lage litt mer videoinnhold ute i sosiale medier, og dere som sitter og ser på, ta fine bilder fra sporten, del det i sosiale medier og vær med og spre Ørvoll til flest mulig ute blant folket. Ha en fortsatt fin lørdagskveld alle sammen. Takk for oss.